Andreas kan fortelle litt om hvordan det er her. Ja, ok. Her er skapet vårt. Her, klessengen vår. Og så her er det andre skapet vårt. Med hylle. Uten klessenger. Uten klessenger. Ja. Her er tredje med klessenger og hylle. Bra. Og her er stigen vår. Hvis vi blir nødvendige til å klatre opp til doskålen. Så her er stigen. Her er to Klessenger. klessenger. Okay. Her er toalettet. Skal vi se. Her er sånn ting du tar i rumpa når du skal bæsje, ikke sant? Så rør. Her er håndklokk, det er til å tørke rumpa etter du har bæsjet. Og her er det også til å tørke rumpa etter du har bæsjet. Skal vi se. Det er dus. Det er en dus, som sagt. Så tar du rumpa etter du er ferdig når du bæsjer. Sånn her. Sånn. Ja. Ok, sånn. Skal vi se. Her er dusten vår. Det er veldig fint tørkle. Veldig. Ja, det var det. Ja. Og så vent litt. Her. TV-en vår. TV-apparatet. Den kan også spille video. Her er TV-en. Og her er klima. Og her er bilen. Ja, Bibelen. Så tar jeg den. Hvor er det nærmeste godteributikken? Nå, vent litt, skal jeg ringe og spørre. Hallo? Hvor nærmeste godteributikk? Ja, på Lysaker. Nærmest på Lysaker. Her er det sovetid her på huset. Nå må alle gå og legge seg. Sitt deg i din seng. Gjør det. Bare la den ligge der. Sitt deg i din seng. Helt inn i skjermen. Ikke i ansiktet. Riktig. Det var deilig å ligge her. Ro på Espen. Hvor er Espen? Og så kommer han inn, så tar han med sengen. Ja, ok. Skal være helt stille. Nei da. Kom hit. Kom. Jeg skal sove igjen nå. Nei, Jo. ikke ennå. Kom hit. Hva faen lever i? Hvor er slusen av deg? Jeg skal sove et kvarter igjen. Adrian, for faen! Kan dere finne en Kan jeg ta dere i stillingen? Nei! Liker du de? Ja. Dere kan kjøpe lunsj. Ja. Kan dere gjøre det? I svømmehallen. Det stod det på begynnelsen. Ja, jeg skal beklage. Kan man kjøpe sånn fiskeburgere med egg og sånn? Nei! Fiskeburgere. Skal vi gå inn? Ja, nå skal jeg sove et kvarter. Vi skal møtes klokken. Og hvor får man pay-TV da? Knapp 4. Ja. Pay-TV. Kan du kjøpe haker? Klokken er 3 på natten. Andreas går i søvne. Hva er det han driver med? Sitter på meg inn i skapet. Han har snakket i søvne i 20 minutter. Klokken er 7 på morgenen. Andreas sitter fortsatt inne i skapet. Våkne opp, da. Faen i helvete er her. Jeg sitter fast. Jeg kommer ikke ut.
faen. Do you know korkebukse? Ding bang, ding bong, ding bang, bong. Bing bang, ding ding dong, ding ding dong. Faen ikke en pikk. En euro, Espen, det er ingenting. Ok, nå skal jeg demonstrere ordet euro. Au! Nei, du må ro da. Dust. Au! Ro. Nei, jeg trenger bli ro etter at jeg... Åja, det var dårlig. Imens. Jeg tror det er litt tyngre å ro imens. Ta bilde. Riktig nesa. Du må filme. Sånn er det, sånn er det. Ja, det er så. Film ligger der. Ja, pass på Espen. Pass deg, Espen. Veldig bra. Bing bang ding. Bing bang bing bing. Du viser brilla. Hei, jeg er Lisa Gunvor. Gilder about korkebukse, bing bang bing bang bing bang. Farge håret. I dag fyller år, kan du se hit? Hei. Hei, jeg er Ida Gullår. Hvis det er noe du vil spørre om, så bare ringer du meg, eller sender mail til sundsleggen92 alfakrøll@mail.com. Bad for you, boy. The Revenge of the Carrot Boys. Jeg fikk piskan og stjerte den litt.